Christian. Henrik, du var med i fjor. Ja, det stemmer. Høie, du var med første året. Det samme. Og Brian, som skal komme snart her, han var jo med i 2009, tror jeg det var. Fire av landets beste tryllekunstnere i samme gjeng. Har dere på noe tidspunkt satt dere ned og vurdert å rane bank sammen? Vi har ikke kommet så langt enda, men dette her synes jeg var dritsjukt. Og Lord Christian. Ja. Veldig bra jobba. Sier du at du skjønte ikke noe av det du heller? Jeg vet kun hva jeg skal gjøre, resten skjønner jeg ikke noe av. Ok, dommere. Adil, sist gang du så Christian her, så strekte du som om det var mann med Johan som dukket opp ved siden av deg. Gikk litt bedre i dag, hvordan føler du deg nå? Altså, bare komme og jule deg opp, altså. Hva skal man si? Hvordan gjør... Ja, jeg har lyst til å skrike som en unge igjen, altså. Jeg blir irritert. Ja. Men blir du først og fremst irritert, eller blir du ganske så imponert også? Ja, altså, jeg blir jo lurt hver gang. Det er tredje gangen kommer han og bare... Ja, vet du hva? Det er veldig imponerende. Du holder et høyt nivå. Jeg vet ikke hvordan dere vekslet. Dere nå ser at dere tydeligvis har samme kroppstype. Hva er greia? Hvordan klarte dere det? Spiste du opp han lille ungen, tenkte jeg. Hva skjedde? Og dere andre var fantastisk. Ja. Alex, skjønte du noe av dette? Ja, jeg tenkte sånn at det var en inne der, og så var det en som gikk ut på denne siden, og så kom det en opp, og så skulle det dukke opp en bak. Ja. Det tenkte jeg. Det tenkte du? Ja, men så tenkte jeg at han har jo sett før. Men det var helt feil ord! Og så bare ble jeg veldig forvirret, og det var veldig gøy. Kjempe! Men trikset er jo sånn at det skal komme en bak, ikke sant? Det gjør jo det. Ja, det gjør det. Ja. Det kommer alltid en ut bak. Ikke alltid. Ikke alle. Jeg har sett kort triks der folk ikke kommer ut bak. Ja, men det trikset her, da kommer det alltid ut en bak. Det trikset her er jo aldri gjort før. Åja, så du har aldri, men forrige gangen så kom det en ut bak. Da var det med blomst. Ja. Så kommer det alltid en ut bak. Det har alltid gjort det så langt. La det være dagens visdomsord. Det kommer alltid en ut bak. Mia? Ja, altså dette her er jo bare magisk. Det går fort. Det skjer noe hele veien på scenen. Og så var det så hyggelig å se Brian igjen.
Du er jo blitt en stor gutt, og du er jo så vant med å være på scenen. Ja, dette her var, det var rett og slett meget, meget imponerende og så gøy. Og imponerende, ikke minst, altså. Tusen takk. Oi, oi, oi. Irriterende og imponerende, det er vel akkurat de tilbakemeldingene du vil ha, er det ikke det? Jeg prøver jo ikke å irritere folk, men... Jeg tror jeg oppnådde det jeg skulle. Ja. Adil sa jo at han har nesten lyst til å komme på juleleg opp litt. Har du noen gang kommet ut fra et show og hatt folk som rett og slett er så sint for at du har lurt dem at de blir litt hissige? Nei, men jeg har jo vært på byen. Ja. Du, nå ser det ut som du driver med buktalinger, men det holder dere ikke på med. Nei. Nei. Det kan være neste. Neste? Nei, jeg tror ikke jeg skal bygge på deg nå. Ja, for nå tenker jeg som så at nå har du hatt fire tryllekunstnere på scenen. Det har vært folk som har forsvunnet. Endte opp bak, og ganske stor triks. Kan du toppe dette her i en eventuell semifinale? Det var jo ingen damer her, da. Nei. Det er sant. Man kan alltid toppe det med en dame. Det er sant. Mm. Man kan alltid toppe det med en dame. Du, vi sier bare tusen takk og lykke til. Takk skal du ha. Hvis du sender deg, har du så videre håret av Reive Gangster i går at du blir lurt, så tar du opp. Telefonen din, og sender nummeret 3-26-700, eller ringer nummeret på skjermen. Gi en applaus til Lån Kristian, mine damer og herrer!